Hjertelig velkommen til alle sammen. Nå blir det et, jeg vet ikke om jeg skal si lite, for du sier at han snakker mye, men det blir et foredrag. Og jeg vil si hjertelig velkommen til deg. Ja, takk. Jeg synes du skal presentere deg selv, men jeg vil si at når jeg traff deg igjen og rett på veterankonferanse i høst i Bergen, da var det veldig kjekt, og det var kjekt å treffe deg igjen. Og jeg tenkte at hvor ble det av 20 år? Det er 20 år siden jeg var sammen i Irak. Og jeg har mange gode minner fra den tida. Det snakket jeg om sist 8. mai. Og denne gangen så blir det et større perspektiv. Og det gleder vi oss alle til. Og så jeg sier hjertelig velkommen til deg. Når vi er ferdige her, så er det veteranfest på teppet, så da er alle hjertelig velkommen. Så da håper jeg at vi fortsetter borte. Ja, takk skal du. Takk skal du ha. Nei, jeg nå med presentasjon er det ikke nødvendig, men det var veldig hyggelig å bli invitert. Og det er veldig hyggelig å møte igjen veteraner som jeg har vært sammen med tidligere, både for 20 og for 30 år siden, og kanskje også enda lenger, helt tilbake til Gaza-tiden. Men i hvert fall så var meningen det å fortsette dagen med også litt vekt på 8. mai på veteraner og veteranarbeidere, men at vi kanskje nå i grunnlovsjubileet skulle se meget spesielt på veteranene fra 1814. 8. mai, frigjøringsdagen, veterandagen, det er ikke bare for våre tradisjonelle veteraner fra 2. verdenskrig, men også for etterkrigstidens veteraner fra internasjonale operasjoner. Tiden går fremover, og den går fort fremover. Men vi må vel kunne si at vi har enda ikke kommet så langt i denne rulleringen at veteranene, og slik at veteranene fra 2. verdenskrig, de er fremdeles våre helter. Men etter hvert skal også nye generasjoner veteraner ha sin plass. Veteraner har vi selvfølgelig hatt fra tidenes morgen. Men våre første veteranforeninger, de så dagens lys etter 2. verdenskrig. Alle før 2. verdenskrig, alle for å videreføre kameratskap og samhold fra krigstiden. Noen på rent sosialt grunnlag, og andre var interesseorganisasjoner for veteranenes kår. Du, ta den stolen her, bruker ikke jeg. Vi har ca. 40 veteranforeninger. Krigsveteranforeninger samlet under AFK, aktive krigsveteraners forening. Her finner vi jo blant annet det som kanskje ligger oss nærmere. Det er Bjørn Vest-veteranene og veteranforeningen IR9 IR10 1940. Og det er jo ikke så veldig lenge siden at begrepet veteran, det var et begrep som man bare brukte om veteraner eller om folk som hadde deltatt i 2. verdenskrig. Egentlig så kan vi føre våre internasjonale fredsoperasjoner meget langt tilbake. Under den prøyssiske syvårskrigen fra 1756 til 1763
Da ble det samlet en troppestyrke i Slesvig-Holstein til sikring av Danmarks sørgrense. Denne troppestyrken bestod også av norske kontingenter. Blant annet var det ca. 2000 vestlendinger med i den operasjonen. Disse avdelingene var ikke i kamp, men det var svært mange av disse som ikke kom hjem igjen, og det var på grunn av det som var den verste trusselen for veteranene i gamle dager, nemlig sykdom og vannskjøtsel. Når sjøforsvaret i våre dager er i Middelhavet, så er jo det slett ikke første gangen sjøforsvaret er i Middelhavet. De var der sammen med svenske fartøyer, blant annet allerede i 1882. Og oppgaven den gangen var også fredsbevarende i den forstand at de skulle nedkjempe sjørøverne. Og i fjor, vet dere, da hadde vi kommando over en flåsestyrke fra NATO med akkurat samme oppdraget i antageligvis omtrent samme område. Og dere som har vært på Ulven, dere husker kanskje at midt på Ulvensletten, der står det en bauta, og den er reist av frivillige som lå på Ulvensletten i 1864 for å være klar til å reise til Danmark for å hjelpe de i kampen mot Prøysen. Antageligvis, så vidt jeg har skjønt, så kom det aldri så langt for som at de reiste, men støtten står der nå likevel altså. Våre eldste veteranforeninger som er organisert, det er imidlertid veteranene fra 1905. Forsvaret sto jo parat i 1905, og da situasjonen tilspisset seg, ga regjeringen ordre til delvis mobilisering. Styrken ble gruppert mot Sverige på Østlandet og i Trøndelag. I tillegg så kom bemanningen av kystfortene, blant annet for vårt vedkommende Kvarven, Hellen og Sandviksfjellets batterier. Og veteranene fra 1905, de skapte en terskel som svenskene måtte overskride dersom de ville hindre Norges løsrivelse fra unionen. Dersom de ville makte å hindre. Da måtte svenskene slå ned det forsvaret som vi hadde. Og bare dets tilstedeværelse i Norge var en vesentlig del grunn til at de ikke prøvde på det. Spiren til organiseringen av disse veteranene, det var allerede før krigen. Men organisasjonen Veteranene 1905, den ble først stiftet i 1949. Men i dag, og på veterandagen i 200 år etter grunnloven av 17. mai 1814, så skal vi vie vår oppmerksomhet spesielt til veteranene fra 1814. Og først litt grann om innledningen til dette. Da Christian Fredrik 4. november 1814 ble løst fra sin ed som Norges konge, og Karl den 13. av Sverige i kraft av grunnloven av 17. mai samme år overtok som konge, da han ble valgt av det overordentlige storting, da hadde tusener av nordmenn vært i krig med Sverige og England til lands og til vanns for å sikre vår selvstendighet. De slet meget vondt, de hadde tap, og de var i årevis vekke fra sin familie. Vi skal også huske på at forsvarets veteraner, de utgjorde nesten en tredjedel av riksforsamlingen på Eidsvoll. Da krigen ble avsluttet ved konvensjonen i Moss 14. august 1814, sto
27 000 nordmenn ved grensen til Sverige, og av de ca. 2000 vestlendinger. Og i Bergen lå det en garnison på 1000 mann fra Bergenhusiske regiment og Bergenhusiske skarpskytterbataljon. Altså 2000 vestlendinger, og det er vestlendingene i første rekke vi skal se på i dag. Og når ved freden i Moss, det kan vi si var slutten på en periode som også er kalt syvårskrigen for 17. mai. I 1807, da raste Napoleonskrigen i Europa. Men danske kongen klarte å holde Danmark-Norge utenfor konflikten. Altså nå er vi ved begynnelsen av det vi kaller syvårskrigen for 17. mai. Danske kongen, han ville være venn med Napoleon, på grunn av selvfølgelig sine besittelser i Slesvig, i Slesvig-Holstein, og også på grunn av Napoleons hærers i og for seg lette adgang til å marsjere opp gjennom Danmark. Men han ville også gjerne være på god fot med britene, på grunn av selvfølgelig deres flåte og deres herredømme på sjøen. Så skjedde imidlertid det uheldige for kongen at danskene i 4. august 1807, nei, at englenderne 4. august 1807 kom inn til København, og så tok de med seg hele den dansk-norske flåten som de var redd for skulle falle i Napoleons hender. Og i det øyeblikket så valgte altså Danmark-Norge med kongen i spissen, da valgte de Napoleon. Og dermed sto vi på Napoleons side i Napoleonskrigen som hersket rundt omkring i Europa. Den eneste trefningen på Vestlandet i denne krigen, kan man si, det var slaget ved Alvøen, som skjedde 16. mai 1808, da den engelske fregatten Tatar kom inn for å beslaglegge et nederlandsk skip som lå i Bergen, i Bergenhavn. Da grep den bergenske roflåtiljen inn og hindret dette her, og det ble da et slag ved Alvøen. Det ble i og for seg et blodig slag. Engelskmennene hadde store tap, blant annet tok roflåtiljen livet av kapteinen ombord. Men også fire nordmenn og en danske på roflåtiljen mistet livet. Og dette her, det er merket, der er det reist en bauta utenfor Korskirken i Bergen, og den bautaen den blir bekranset av 17. mai-komiteen i Bergen hver eneste 17. mai. I det øyeblikket at danskene sluttet seg til Napoleon og kom i krig med britene, så ville Sverige utnytte Norges svekkete stilling, og det gikk ut mobiliseringsordre til hæren i 1807. Bergenhusiske regiment mobiliserte, og da den formelle krigserklæringen kom i mars 1808, så marsjerte Grenaderbataljonen og Musketerbataljonen og Lærdalske kompani umiddelbart til grensen på Østlandet. Den samlede styrken som da marsjerte over Filefjell, og noen gikk nedover langs kysten, det var 1300 mann.
Bergenhusingene deltok i flere trefninger i løpet av dette felttoget. Og regimentsfanene, de har fra den tiden navnet Berby skrevet på fanen sin. Dette var en krig som varte til 1809, men vestlendingene, de ble stort sett på grensen fremover. De første kom hjem i 1810, det var musketerbataljonen, og grenaderbataljonen, den kom hjem i 1811. Da hadde altså disse gutta vært på grensen og lidd vondt, virkelig vondt, og hatt det skikkelig dårlig i denne perioden. Og det skal vi huske at mange av disse her, det var de samme som måtte gå på ny til grensen som vi kommer til om et lite øyeblikk. Dette felttoget til 1809, jeg synes det er ganske godt beskrevet når vi leser her. Hvis vi har det med oss, og det tror jeg vi har. Når vi leser her, og dette må vi huske på tidsperioden vi lever i. Og her er det altså oberstløytnanten på bataljonssjefen for grenaderene som skriver til kommandanten på Bergenhus. Og jeg siterer det han skrev altså under dette felttoget her. Mine forhen så fete og sterke grenaderer kjenner jeg snart ikke igjen. De er nå meget gustne og magre. Og deres fordoms spøk og munterhet er borte. De er snart ganske nøkne for undermurderingssaker. Skjorter, strømper, bukser og sko. Bare låret står frem i denne hårde kulde. Og mange har kun en fille som skal bety skjorte. Og kan for nøgenhet ei mere gjøre tjeneste. Og på dette grunnlaget så skjønner vi at hvorfor så mange døde rett og slett av misskjøtsel under denne krigen her. Langt flere enn de som falt i kamp. Nå, denne krigen, denne første del av syvårskrigen, den sluttet da, rett og slett fordi at svenskene, de gjorde opprør, og de avsatte sin konge, og dermed dabbet krigshandlingen av. Og da den nye svenske kongen som de da satt inn etter opprøret i 29. mars 1809, Karl den 13., han var da en gammel mann, de skulle velge ny tronarving, og dette valget på ny tronarving, det falt på Christian August. Og Christian August, det var altså den samme danske prinsen som på den tiden var sjef i Norge, var stattholder i Norge og sjef for hæren. Og det er klart, med den kombinasjonen der, da dabbet jo den krigen der i og for seg ut. Og det var bra, og da begynte de å gå tilbake igjen, komme igjen til Vestland igjen, sånn som vi var inne på. Men så, altså, skjedde det uheldige da, at Christian August, han gikk plutselig bort og døde, og dermed sto svenskene igjen med dette problemet at de må ha tronfølger. Og så valgte de Karl Johan, som altså var fransk general. Og Karl Johan så annerledes på disse her tingene, det ble ny spenning. For han ville da gjerne han fant ut at Sverige burde nå få hånd om Norge som en erstatning, for de hadde jo nemlig tapt Finland til Russland og greier. Og så begynte spenningen å stige, og så ble man redd for ny krig, og så ble på ny mobiliseringen iverksatt. Og da er vi tilbake til det, at i mai 1813 så ble norske avdelinger, eller vestlandske avdelinger, på ny beordret til Østlandet. Og i mai 1813 så marsjerte tre bataljoner til
Østlandet. Og hvem var så disse avdelingene fra Vestlandet som marsjerte nå i 1813? Og det er altså de avdelingene som er med i den siste delen av denne syvårskrigen for 17. mai. Vi skal se hva vi finner her. Regimentet var organisert i tre bataljoner. Og disse bataljonene, det var de oppsettende avdelingene. Og her ser vi altså tydelig det vi skal legge, de forskjellige kompaniene, og her ser vi hvor soldatene kom fra. Og her er vi, her i Sønderhollandske har vi altså Husnes sogn. De hadde mest av sine soldater her. Onarheim sogn, det er jo heller ikke veldig langt unna, og Jondalen og Os og Høst. Det er altså soldatene fra deres område, de kom stort sett fra Bergen bataljon og var i de kompaniene der. De andre bataljonene, det var den sognske bataljon, som dere bare kan se her hvor soldatene kom ifra i den bataljonen. Og Nordfjords bataljon, det var den tredje og siste bataljonen som kom, hvor soldatene kom derifra. Og jeg mener med det utgangspunktet, når vi ser på dette her, så kan vi med trygghet si at hele Vestlandet var egentlig representert i denne kampen mot svenskene i forbindelse med vår grunnlov og vår løsrivelse og vår kamp for vår selvstendighet. Disse avdelingene som vi har sett på her ved mobiliseringen, så ble de noe omorganisert. De ble satt opp i det som ble kalt marsjerende bataljoner, hvor det befalet som hadde hatt drevet med rulleføringen og holdt styr på alle disse her i fredstid, de gikk inn som operative offiserer, og soldatene ble fordelt i marsjerende bataljoner, som igjen var delt opp i det de kalte divisjoner. Altså en divisjon på denne tiden, det var på størrelse med et kompani. Vi kan like gjerne kalle det kompanier. Og de tre marsjerende bataljonene som drog av sted, det var den første marsjerende musketerbataljon. Jeg skal ikke gå mer, stort sett mer i detalj. Det var en styrke på ca. 750 mann. Og når dere ser nedover på navnene, så ser dere i hvert fall hvem som var kompanisjefer eller divisjonssjefer på dette. Og det vi kan merke oss når vi ser disse listene nedover her, det er at disse divisjonene her, eller kompaniene her, det var musketerer. Men den siste, det var jeger. De var jegere. Og de var altså litt mer utdannet. Det var antageligvis regnet som en avdeling med litt bedre bakgrunn. Og akkurat det samme det var med den andre marsjerende musketerbataljon, hvor Legangers divisjon her, det var da en jegerdivisjon. I den tredje bataljonen som gikk, det var Bergenhusiske skarpskytterbataljon. Og jeger, her var det ikke musketerer, men her var det jegerkompanier. Unntatt Viks her, Viks divisjon eller Viks kompani, det er Lærdalske kompani. Og det Lærdalske kompani på Vestlandet, det er jo et av de som det virkelig står sus om. Og det var han Vik som var sjef for det.
Så kan vi jo lure på, hvordan så de ut, disse soldatene? Dette er musketeren. De hadde antageligvis, når de reiste ut, den røde kjolen vi ser når vi leser i papirene, at de har rekvirert fra Østlandet rødt stoff for å reparere på de uniformene de har. Det er altså det der var musketerende. Så har vi jegerne. Og det er altså jeger og skarpskytterne. Og dette her er i Europa noen av de aller første, hvor Norge var av de aller første herrene som gikk vekk, eller begynte å gå vekk ifra disse røde blikkfangene som var veldig gode mål å skyte på, og hvor man gikk over til en mer feltmessig uniform. Senere, i løpet av 1814, bestemte Christian Fredrik, som nå hadde overtatt som statholder i Norge, før vi kommer litt lenger frem, han bestemte da at hele den norske hær skulle ha disse grå uniformene. Og det kan nok hende at de kanskje hadde fått de når de kom hjem igjen etter halvannet år. Når det gjaldt utstyr, så var de soldatene utstyrt med. Dette er jeger- eller skarpskytterriflen. Det er et riflet våpen. Dette er det normale flintlåsgeværet, det hadde musketerene. Men vi skal allikevel, selv om dette ser innmari gammelt og sånt ut, så var dette forholdsvis moderne våpen i den tiden. Så vi lå ikke under akkurat der, men en del av beretningene klager på det norske kruttet. Svenskene, de kunne skyte godt på mye lengre hold enn det norske kruttet klarte å drive kulen fremover. Ja, da marsjert, skal vi se, Erik, vi får se hva det neste er. Disse marsjerte altså, disse tre bataljonene, de drog altså til Østlandet i mai 1813. De brukte ca. 20 dager på marsjen, og det inkluderer altså båt fra Bergen til Lærdal og marsj over fjellet, og de var på Østlandet i løpet av 20 dager. Så det var ikke noen småting de presterte. Så det er jo litt merkverdig når vi ser på de gamle gutta hva de gjorde, og nå hører det at kanskje man har funnet ut at marsmerket for soldaten i vår tid, at 3 mil er for langt, at man skal kutte det ned til 2, så kan man jo se litt på det der da. De ble da, når de da kom over, så ble de forlagt. Musketerbataljonene kom til Drammen, og skarpskytterbataljonen, den kom til Bærum. Der ble de forlagt foreløpig. Tiden ble da brukt til opptrening. Eksersis i spredt og sluttet orden, men de ble også satt inn til å hjelpe de lokale bønder og fiskerne i området. De ble jo da forlagt, selvfølgelig, det kommer jeg litt tilbake til, for jeg skal starte med
Jeg skal starte med et brev jeg fant som en av offiserene. Jeg kan ta den frem her, så får dere se. Ja, den der glemte jeg. Hver bataljon hadde to sånne kanoner. Og det der er noe ganske, ganske smått, altså. Et punds amusett. Det er det minste kanonskytset som finnes. To kanoner hadde hver bataljon. Men disse som marsjerte fra Bergen, de fikk disse kanonene først tildelt når de kom til Østland. Så de var ikke med på marsjen over, så vidt jeg har forstått. Det var han vi skulle ha fatt i. Han, løytnant Ludvig Daae, han har i en beretning skrevet blant annet, og da skal jeg sitere den. Han skriver: «Den 6. mai avmarsjerte regimentet under kommando av oberst Sundestvedt. Jeg ble ansatt ved 2. divisjon av 2. bataljon, kompanisjef en kaptein Bugraff og bataljonssjef major Gilmeiden, begge store middelmådigheter, især min kompanisjef, men velmenende, og mot meg særs god og velmenende. Marsjen gikk til Drammen, hvor jeg ved en venns omsorg, løytnant Hermansen, fikk kvarter hos byens rikeste mann ved navn Malling. Han med familien bodde på et lyststed, Marienlyst, på landet, og dermed fikk jeg hans hus i byen. En særdeles bekvemmelighet med alt hva jeg ønsket, ja, enda en ridehest til min tjeneste. I Drammen hadde jeg visst min ungdoms frydeligste dager. Jeg ble ansatt som inspektør ved regimentets sykehus, hadde makelige og innbringende dager, og dertil, som jeg tror, vel ansett av byens noblesse.» Så han hadde det veldig, veldig, veldig bra. Det var nok antageligvis ikke så bra for mannskapene. De ble jo kvartert rundt i hos sivile, på gårder og i byer, i hus i byen, og de var spredd over et ganske stort område. Jeg fant frem her et reglement for innkvartering, regler for innkvartering. Og det er faktisk skrevet litt grann etter den tidsperioden vi er i. Så det har nok neppe vært bedre. Og her sier reglene om innkvartering. Regimentsjefer, to rom. Jeg hadde vært veldig heldig her. Jeg hadde fått to rom, jeg hadde fått stall til hesten, og jeg hadde fått kjøkken og tjener og alt dette. Så jeg hadde vært som regimentsjef vel off her, altså. Kompanisjefene, de hadde fått ett rom hver. Og de hadde vel også fått mulighet til å ha sin hest hos seg. Løytnantene, de måtte være to mann på rommet. Men med seng og klede og tilgang til kokested. Når det gjaldt underklassen, det vil altså si alt under offiser, der sies det: «Andre stue sammen så langt hensyn til sunnhet måtte tilsi. Hver seng til to mann, med halm eller høy, samt tilgang til ildhus for matlavning. Dog, underoffiserer skulle ikke dele seng med vanlige soldater.» Så en viss fordel hadde sersjanten der også. Da. Ja. Nå skal vi se. Ja, på grunn av Sveriges trussel overfor Norge, som var økende, så økte også beredskapen her hjemme. Foreløpig så har jo ikke Karl Johan sine styrker ved grensen. De er nede i Europa, men de er egentlig på vei nordover. Men han har ikke fått nok opp, så han kan gjøre noen vesentlige operasjoner. Men spenningen øker, og da ble det besluttet at vestlendingene, de skulle flyttes fra Drammen
Bærums område over til på østsiden av Oslofjorden. Og det gjør de jo når de da flyttet seg over. De tok tre dager på, de tok tre dager på å komme over fra Drammen til Øst-Oslo. Og da så de ut, da kan du bare få se hvordan de har tasset av sted her, så har det altså vært en bataljon, har vært en kolonne på 86 hester, hvor vi ser at bataljonssjefen, han har tre hester, adjutanten har to hester, og bataljonsskriveren har to hester. Dette er liksom staben og bagasjen. Og så kommer da hver kompani med dette her. Så dette her gikk av sted. Og når de skulle ut på en sånn transport, så vestlendingene hadde ikke med seg noen hester over. Så dette her er altså transport som rekvireres på stedet, og som da leveres tilbake. Dette er en del av transportsystemet, sivilt og militært. Man rekvirerer ut, og så marsjerer man og leverer det tilbake igjen. For de hadde ikke fått dette enda. Det fikk de riktig nok senere, men ikke på dette tidspunktet. Når de da kom til Østland, skal vi titte et lite øyeblikk på kartet, så ble bataljonens nye kvarter, det var Trøgstad, Eidsberg og Rakkestad. Her lå musketerene. Og lærdølingene, de lå her ved Varteig og i Rakkestad. Og skarpskytterbataljonen, den lå lengst oppe der med, ja, jeg husker ikke nøyaktig navnet, men dere ser i hvert fall hvor den ligger. Og bare for å se litt på kartet hvor vi er henne, så er vi altså Glomma her. Og Glomma, det var hovedforsvarslinjen som nordmennene hadde lagt seg på. Vi skal se litt på det senere. Her har vi Halden. Vi har da Svinesund her. Svenske grensen går jo da ned her og ned hit. Vi har Sarpsborg, Fredrikstad, og vi har Mysen og Askim, og Oslo ligger der oppe her, bare sånn at man er sånn noenlunde orientert på det. Når de da, og her, dette ser jeg igjen, jeg var inne på for et øyeblikk siden, at jeg ser forlegningsområdene for disse her er veldig utbredt, akkurat fordi at soldatene måtte inn i de huser og de gårder som eksisterte. Tjenesten, det var veiarbeid, feltarbeid, og reparasjon og vedlikehold av materiell og greier. Og også her, til en viss grad, hjelp av bønderne. Det ble en liten endring i grupperingen når vi nærmer oss årsskiftet, hvor da jegerkompani, det ble flyttet helt frem til forpostkjeden, her helt fremme i grensen. Dette er omtrent ved Prestebakken. Og det ble da, og ned der kom også et av jegerkompaniene fra musketerbataljonen. Og skarpskytterbataljonen, den ble kjørt helt frem til grensen i grensebevåkningen her fremme. Men dette er stort sett den grupperingen som de da har fremover nå mot krigens, mot fiendtlighetenes utbrudd. Ja, det vi kan ta med her,
det er at disse to avdelingene her, det er egentlig de første som kommer i en viss kamp med svenskene. For de var de første som kom i strid da Christian Fredrik, han hadde da etter mange, mange anmodninger som hadde gått tidlig om at han skulle være aggressiv, han skulle angripe Sverige nå, for det at svenskene var ikke kommet på plass, burde han angripe, men han vegret seg, han ville ikke gjøre det, men så bestemte han seg for å gjøre et utfall. Og da ble disse to avdelingene her en del av det utfallet, som det var 18. og 19. desember 1813, og det var at de skulle inn og reide mot Ed i Sverige inni her. Det var en absolutt helt ubetydelig operasjon som ikke har satt noen merke i krigshistorien. Det eneste man da vet er at kaptein Batsman med sine jegere, han klarte å overrumple, som det står, en svensk post og tok en underoffiser og 9 mann til fange. Og det ser faktisk ut som at akkurat det er det eneste under hele felttoget hvor musketeravdelingene har vært inne i noe kontakt med svenskene. Ja, den kan vel stå litt grann til på. Så går vi over til 1814, som begynte med sprengkulde. Det var innmari kaldt på Østlandet, og det var så kaldt at soldatene fikk anledning til å gå med sitt sivile yttertøy for å klare seg. Og det var veldig stor sykeprosent i denne perioden. Allikevel så har nok dette felttoget fra 1813 vært mye bedre for soldatene hva angår akkurat dette med forpleining og bekledning. Det er ikke den, vi hører ikke samme beskrivelse av soldatenes kår her som vi hørte i 1808-89. En viss forbedring sett med datidens øyne, vel og merke. Ja, så må jeg bare nevne i forbifarten at den 19. oktober 1813, det var altså slaget ved Leipzig. Da tapte Napoleon, og da var Napoleons periode slutt. Og i og med at Napoleon røyk, så røyk jo også Danmark-Norge som del av Napoleon. Og dette var det jo da som førte til Kiel-konvensjonen av 14. januar 1918, hvor altså seierherrene over Napoleon sa at nå skal Norge tilfalle Sverige. Det sa de da. Men det, som vi vet, det godtok ikke Christian Fredrik, og det godtok ikke nordmennene. Og spenningen økte, beredskapen øket, og dette resulterte jo da i denne, hva var det, stormannskonferansen på Eidsvoll, hvor man så videre så fremover, og hvor da avdelingene hvor det ble bestemt to ting. Det første var at avdelingene, og vel også sivile, skulle avgi ed til kongen. Og det andre, det var at det ble bestemt at det skulle velges folk til en riksforsamling på Eidsvåg. Selve eden, den bestod da i at avdelingssjefene skulle lese opp for soldatene, citat, sverger i at hevde Norges selvstendighet og at offre liv og blod for det elskede fedreland.
det var det da oberst Sundetvedt som for hver av disse bataljonene forkynte på oppstilling. Og da skulle alle mannskaper og offiserer, de skulle ha røttet tre fingre i været, og så skulle de gi. Så sant hjelpe meg Gud og hans hellige ord. Og etterpå så ble det avsluttet med 3x3 hurra for Norge, dets regent og Norges kjekke forsvarere. Det var det som skjedde da. Og dette her, bare for å få det sånn litt inn i tiden, så var vel dette her, skjedde vel dette her en eller annen gang i mars. Nei, 24. februar. 24. og 25. februar gjorde de det. Valget til riksforsamlingen på Eidsvoll, det fant sted 14. mars. Og da ble det, da, det som lå til grunn for valget, det var at hvert kompani eller eskadron i avdelingen ved grensen, de skulle velge to valgmenn, en offiser og en underoffiser eller menig, og underoffiseren eller menige, han skulle være minst 25 år, og han skulle være gårdbruker. De skulle altså velge hver kompani en valgmann. Og det ble gjort, og valget til Eidsvoll, det fant sted den 14. mars. Og da ble det fra Bergenhusiske skarpskytterbataljon, der ble det ikke valgt noen representant til Eidsvoll. De ble representert ved Jegerkorpset. Men de 20 valgmennene fra Bergenhusiske regiments to musketerbataljoner, de valgte da kaptein Ole Elias Holk og musketer Nils Johannessen Loftnes som Bergenhus regiments representanter på Eidsvoll. Skal vi se om vi får frem de her? Ja. Der har vi, skal vi ta om Holk. Det var kaptein Ole Elias Holk. Han var nestkommanderende i majors stilling i 1. Bergenhusiske musketerbataljon. Han var født i 1774. Han ble sekondløytnant i Bergenhus regiment i 1790 og premierløytnant i 1800. Han hadde vært i Danmark som kaptein ved Kronens regiment. Han hadde vært kompanisjef ved Bergenhusiske regiment i 1809. Han hadde vært på jegeropplæring i Kiel. Og ja, jeg tror det holder det. Han, som Eidsvollsmann ble han del av Selvstendighetspartiet. Og han var en av de som gjorde seg gjelden under forhandlingene på Eidsvoll. Han ble senere stortingsmann, og vi finner han igjen senere som oberstløytnant og sjef for Sønnhollandske musketerkorps fra 1818, samtidig som han ble valgt til stortingsmann for Nordre Bergenhus amt. Han ble oberst i 1828, generaladjutant i 1834, og han døde i 1842. Altså en kar som åpenbart har vært en fremtredende mann i samfunnet i tiden videre. Og der er reist et minnesmerke over han. Det står i Lavik i Sogn. Når det gjaldt Nils Johannessen Loftesnes, så var han født i 1789. Han var musketer i Sogndalske kompani av 2. musketerbataljon. Han sluttet seg også til Selvstendighetspartiet, men han har gjort seg lite gjelden på Eidsvoll. Jeg har ikke funnet noe bilde av han, men etter krigen så drev han gårdsbruk til han døde i 1848. Men om vi ikke har bilde av han, så har han i hvert fall et minnesmerke
som står ved Stedje kirke i Sogndal. Ja. Jeg tror det kan bare stå det. Våren 1814. Det var en rolig periode ved grensen. Altså Karl Johan, han har enda ikke fått sine styrker på plass, slik at han kan gjøre innfall i Norge, men det er under utvikling. Og det er såpass rolig at dere har sikkert, jeg kommer ikke inn på han, men en oberst Krebs, som senere slo svenskene skikkelig oppe ved Kongsvinger under denne krigen. Der var ikke vestlendingene med, dessverre. Men han ble invitert til middag hos den svenske øverstkommanderende, og de reiste glad og fornøyd og spiste middag med han. Og så senere, som sagt, så har han altså slått han ned i støvlene. Men det viser altså stemningen, og man permitterte folkene. Men de som ikke ble permittert, det var selvfølgelig vestlendingene. Det var alt for langt å permittere de, så de måtte holde ut. De måtte holde ut på grensen. Hva de beskjeftiget seg med, det kan jeg finne frem her. Et lite sånn... Nå har vi rotet papirene sammen her, vet du. Det er en ordre som oberst Sundestvedt delte ut, ga til avdelingen sine, men jeg finner det søren ikke. Nei, vi får bare hoppe over det. Men det var i hvert fall en ordre hvor han satt opp tid på dagen, når de skulle eksersere, hva de skulle gjøre da og hva de skulle gjøre da. Og en streng formaning om at når de dro på veiarbeid, og det gjorde de mye, at de da skulle ha de gamle uniformene på seg, og de nye uniformene, de skulle bare brukes ved eksersisen. Det der ble virkelig understreket også. Så er vi da kommet frem til at Riksforsamlingen på Eidsvoll, ja, den møtte da 10. april 1814, Og det er da altså, som jeg var så vidt inne på i sted, at av de 112 representantene, så hadde Forsvaret 32. Så Forsvaret var veldig sterkt representert der oppe. Nå er det så at i ettertid så har mange historikere, nesten alle sammen, de har tatt underoffiserene og de menige representantene på Eidsvoll, så hadde de kalt de bønder. Ja, det er jeg som forsvarsmann, synes ikke det er helt riktig. De var da tross alt valgt ifra sine avdelinger. At de var bønder, ja, det er jo i og for seg rimelig, for det var jo bare bønderne som var soldater, stort sett. Ikke sant? Byguttene, de var fritatt for den form. Fortjeneste. Men sånn er det nå. Vi skal ikke gå mer inn på det. I hvert fall var 32 representerte forsvaret. Ja, nei, vi får se å komme videre. Vi prater jo alt for mye her. Jeg tror vi skal bevege oss raskt. Vi får se hva som lukker opp her. Vi beveger oss raskt frem mot krigens utbrudd, som altså er den 30. juli 1814. Da går svenskene over grensen til Norge.
Nå har vi bare snakket om de norske avdelingene. Jeg tror kanskje det er jo litt viktig tross alt å se hvilken ramme nordmennene er i. Og det ser vi her uten at vi skal gå i veldig mye detaljer. Så har vi, det er Glomma. Det er hovedlinjen Glomma. Vi har vaktlinjen, oberstløytnant Stabels vaktlinje, oberstløytnant Krepps vaktlinje. På henholdsvis 3900 mann, 2500 mann. Så har vi generalmajor Staffels brigade, og i den brigaden her finner vi de to musketerbataljonene. Hver av disse firkantene, det er en bataljonsgruppe. Så her ligger Staffelt med sine. Så har vi general Hegermanns brigade. Den ligger oppover her. Nå har vi Oslo her. Den ligger oppover her, hver med bataljonsgrupper. Og så har vi generalmajor Arnfeldts brigade, som ligger i bakkant over her. Og i tillegg til det, så har vi av oss som på hinsiden av Oslofjorden, som vi ikke ser her, oberst Rodes brigade med 1300 mann, og generalmajor Meilandens brigade med 1950 mann. Så det er, og her ser dere, de har 4000 mann her, vi har 4008 her, og 4003 her. Så det er en ganske stor styrke vi har tross alt på grensen. Svenskene, de går over land med ca. 45 000 mann. Den 30.7. Og allerede den 6.7. så har de 4000 mann på sjøen for å gå mot Fredrikstad. Det er det store bildet, og vi kommer ikke stort mer inn på det store bildet. Det er de vestlandske avdelingene vi ser på. Og her ser vi igjen de lærdalske jegerkompaniet ligger helt fremme og er de første som må ta støyten når de kommer. Da skal vi ta hele felttoget raskt oppover her. Svenskene går over grensen den 30. Lærdalske blir trukket bakover. Kjemper, ikke mindre trefninger. Men ved Veden som ligger øst for Halden den 1. august, er det et stort treff hvor lærdalske mister fire mann, og det er de som falt ved Veden den 1. august. I tillegg så hadde de 10 sårede, 22 savnede, i tillegg til disse fire. Nå skal vi merke oss det allerede her, at disse tallene er veldig usikre. Ruller og oppgaver fra den tiden er delvis forsvunnet, delvis er de ført opp, er de mangelfull ført. Så det finnes ingen samlet oversikt over hvor mange nordmenn som egentlig mistet livet her, hverken i kamp eller ved sykdom. Men i hvert fall, det der står i papirene når det gjelder lærdalske. Samtidig som svenskene går inn her, så begynner musketerbataljonen og grenaderbataljonen og skarpskytterbataljonen sin marsj sydover. Og de kommer etter hvert ned til Rakkestad, hvor de er den 4. Så får de ordre å gå videre ned til dette området her, hvor de skulle sette inn et angrep mot svenskene.
det ble avlyst før de kom i gang, så de øyeblikkelig gikk de og gå tilbake igjen, den fjerde, og kommer den femte opp til Rakkestad. Og her er det da Christian Fredrik, som da er øverstkommanderende fem, og sier at nå skal vi gå fra Rakkestad, og nå skal vi slå svensken her, den femte. Men da får de etter hvert greie på at Fredrikstad, den faller allerede den fjerde. Og da mister de motet, og så blir det tilbakemarsj. Og mannskapen og hæren er i denne perioden her innmari villig til å slås. Og der er da en episode som er rett og slett tatt av Cappelens Norgeshistorie, bind 9, som siterer en kaptein Rosenørns dagbok. Og her, sitat, offiserene, så vel som de to Bergensbataljonens soldater, var rasende. Og hvis ikke herr Holk, altså vår eidsvollsmann, og jeg hadde vært enige om å berolige gemytten, var Staffelt, altså generalen, hvem man beskyldte for retretten, blitt spiddet på bajonettene. Så her var virkelig opprør blant soldatene for at de ikke fikk gå på. Men vi gikk tilbake. Skarpskytterbataljonen hadde hatt en liten marsj nedover til venstre her, og kom tilbake mot Rakkestad, og der kom den i kamp den sjette. Og det var en ganske kraftig trekning, hvor disse fire er rapportert falt der. I den forbindelse med Rakkestad, så er det kaptein Doe, og det er ikke han vi har sitert tidligere, men det er en av divisjonssjefene som skriver, som var med ved Rakkestad, kompanisjefene som skriver, i sin egen beretning om dette her, at jeg også fikk en del døde og sårede på min side. Så det viser altså hvor usikker denne rapporteringen fra disse tidene her er. Senere, etter dette ved Rakkestad, så er nordmennene og alle de andre, altså nordmenn og blant de vestlendingene, stadig på vei tilbake. Og de krysser over Glomma, og den 13. så er det stort sett slutt. Det er musketerbataljonene som går oppover der, lærdølene og skarpskytterbataljonen, de går mer langs grensen, men de går også oppover på den siden der. Så det er bare massering for dem, frem og tilbake, opp og ned, men stadig tilbake. Og moralen blir rimeligvis dårligere og dårligere etter dette her. Kan vi se. Det siste som skjer, den er tegnet inn her, den forsøren. Det er avslutningen 14. august. Da ser vi, da står musketerbataljonene her, vi har Glomma, var tegnet opp med blått for å vite hvor den er. Musketerbataljonene så langt bak i dette området, skarpskytterbataljonen så langt oppe der etter å ha gått på østsiden av Glomma, mens disse her har da gått på vestsiden av Glomma. Og her er altså 14. august, da er det freden i Moss, traktaten av Moss, som avslutter det hele. Da blir man enig om betingelser for våpenhvile.
Og allerede 2-3 dager etter dette, så får bataljonene ordre om å marsjere hjem til egnene. Og det gjør de som utmarsjen på cirka 20 dager. Som konklusjon på det hele, så skal jeg ta fatt i manuset mitt igjen. Jeg kan ikke se noen norsk historiker har tillagt forsvaret noen betydning for utfallet av krigen i 1814 og videreføring av grunnloven av 17. mai inn i union med Sverige. Altså selv norsk forsvarshistorie, forsvarets egen historie skrevet i år 2000, gir denne karakteristikken. Dette sett fra norsk side bedrøvelige felttog i 1814. På den andre siden, eller som litt annet syn på det, så sier Karsten Alnæs i sin nye bok I miraklenes år. Han sier på side 383. Den svenske krigshistorikeren J. Mankell hevder i sin bok Felttoget i Norge år 1814 at motgangen i slagene ved Lier, Matran og Skotterud, altså her var ikke vestlendingene med, ikke bare fikk Karl Johan til å omdisponere styrken sin, men også til å tilby Christian Fredrik lempeligere vilkår i de forhandlingene om våpenhvile som foregikk. Og, sier jeg, disse forhandlingene omhandlet jo også videreføringen av grunnloven inn i unionen med Sverige. Krigen i 1808-1809 hadde vist at nordmennene var villige til å slåss, og svenskene hadde erfart at vi kunne slåss. Forsvarets gruppering på grensen våren 1814 ga den grunnlovgivende forsamling på Eidsvoll arbeidsro. I den perioden var svenskene ikke sterk nok militært i forhold til den norske styrken til å kunne gripe inn. Forsvaret av 1814, på tross av dårlig ledelse fra toppen og individuelle svake føringer på flere lavere nivå, dannet en barriere som måtte overskrides av svenskene. Selv med kapasitet til å nedkjempe det norske forsvar, ville det koste penger og være en dårlig start på unionen. Det var bedre å lempe på betingelsene, og dette sikret vår grunnlov. Med dette utgangspunktet er krigen i 1814 Norges viktigste felttog gjennom tidene. Det sier jeg i grunnlovens 200-årsjubileum. Det var stort sett det om selve felttoget. Jeg skal allikevel nevne litt på hva vi har tenkt å gjøre i Bergen i den sammenheng. Nei, jeg skal nevne noe annet. For 100 år siden, akkurat for 100 år siden, når de feiret 100-årsjubileet, da ble det oppmodet alle kommuner om å reise minnebauter for soldatene som var ute i krigen. Og bare i Hordaland er det reist 28 bauter med navn på soldater som var ute i krigen. Den der, kjenner dere? Disse 28 bøtene er litt forskjellige. Noen har med alle soldater som var ute. Noen har med de som var ute fra 1907 til 1911, og navnene på de som falt, og også på de som kom hjem igjen. Og andre har bare med seg om felttoget fra 1813 til 1814. Men hovedpoenget er altså at for 50 år siden, da ble det bare i Hordaland reist 28 bauter av dette her. Og der har vi også en dere kjenner. Den står ikke, den var vi oppe og så på i dag. Den er det ikke navnet på, men det er en bauter for de fra 1814. Men der har også kommet en ny plate på den der, så jeg, som gjelder 2. verdenskrig. Det vi gjør i Bergen, nei, det er ikke det, det er at
Jeg har vist deg den tidligere. Det monumentet ved Korskirken om de som falt ved Alvøen, som vi pleier å bekranse 17. mai, det skal vi i år bekranse 16. mai, og da skal vi ha en skikkelig bekransning. Og representert ved den bautaen, så skal vi hedre alle veteranene som kjempet, og både de som falt og de som kom hjem igjen etter dette felttoget her. Og det der vet jeg akkurat hvordan det skal gjøres, for det er meg som skal tale der. Og så, rett før det, så skal vi avduke denne platen her på Bergenhus over de militære eidsvollsmenn med tilhøring til Bergen og Vestlandet. Og der ser dere det er Holk, og det er Loftesnes, og det er kapten Motzfeldt. Han var artillerist. Han representerte artillerikorpset, men han kom fra Bergen. Han var artillerisjef i Bergen. Artillerikorpset, det var altså artilleri i hele landet. Mens disse her, det var det bergenhusiske regiment. Og så har vi tatt med løytnant Konov, han unge sekondløytnanten, som var yngstemann, men han hadde jo også sitt opprinnelse i Bergen. Og det der skal også skje 16. mai. Først det skal generalen gjøre, og derifra så skal vi da marsjere med divisjonsmusikken nå iført Sjøforsvarets uniformer, riktig nok, og en liten tropp soldater som er utstyrt som 1814-soldatene, og marsjere fra Bergenhus til Korskirken og legge ned kransen der. Og det er det som 17. mai-komiteen da har lavet med spesielt vekt på, du kan si, på Forsvaret. Takk for oppmerksomheten. Ja, det hadde jo gått langt over tiden. Ja, men det er vel verdt for oss å ha hørt på og få med all denne historien i et veldig, veldig viktig år. Fikk du et oppdrag? Ja, jeg har fått med meg det meste nå. Nei, ikke annet. Jeg tror du har kontroll med det som skjer foreløpig. Mitt oppdrag begynner ikke for senere. Ditt oppdrag begynner senere. Da vil jeg gjerne få takke, men det var, hva sa du? Ja. Bokjo. I Bokjo, da? Ja. Det var denne kvart, ja. Men kan du si noe om han? Ja, kan jeg gjøre, så... Den bodde jo i... Det er Kristian sin store ting å snakke om, ja, dette. Ja, ja. Men jeg vil gjerne gi deg en liten gave. Og vi skjønner jo at du er interessert i historie. Så derfor er det en bok om kvinner jeg har i krig. Og det er opplist av samtlige og kvinneringene som deltok i krigen 1940-45. Der står de med navn og avdelingen.